stakkars Max, han prøver jo bare å hjelpe han. Kom frem da, Max. Du, Max, jeg skjønner at du bare forsøkte å hjelpe. Du, Max da, du var jo bare litt uheldig. Max, Max, kom her. Kom her nå. Du, Sonja, det var kanskje ikke så lurt å hjelpe Tidemann og Bjarne når de egentlig ikke ville ha noen hjelp. Du, puss nesen din nå. Har du ikke, der har du lommetørkle. Puss nesen din nå, Max. Du, så blir du snart glad igjen, vet du. Sonja, du, la oss heller tenke på Tidemann. Hver gang tante Clara kommer på besøk, så blir Tidemann som barn igjen. Han blir som en liten gutt som er redd for å få skjenn. Men du, kom her da. Ja, kom og bli med meg, Max. Oi. Flott, vet du.